tirsdag så skal Askøy kommune ha et informasjonsmøte klokka 6 om en mulighet for oppstart av Homestart på Askøy. Det vil si at Askøy kommune skal utrede om vi skal starte opp et Homestart-tilbud. Og i den forbindelsen så vil vi være helt avhengige av å ha et samarbeid med frivillige lag og organisasjoner. Og da ønsker vi å ha en dialog på om timingen både er riktig for lag og organisasjoner på Askøy å være med på et sånn type samarbeid, og etterpå se på hva kan være mulig alternativ for å få til et sånt tilbud. Hva er det dette går ut på? Homestart familiekontakten, det er et frivillig familiestøtteprogram. Det er at det er frivillige som drar hjem til familier som ønsker hjelp. Og da er det frivillige som drar hjem til familien og for eksempel passer ungene en time eller to, mens foreldre for eksempel går på butikken og handler, eller søv hvis det er det de har behov for, eller lager mat sammen med familien og spiser sammen med dem. Det er mange familier som ikke får besøk, og familiekontakten kan også være en som kommer på besøk. Dette er jo da frivillig arbeid, så det er ikke noen lønn og kompensasjon i denne bildet her. Nei, det er det ikke. Det er frivillig arbeid, og, men det gir veldig mye. Det er også å gå hjem til familien. Og det er så mange som har vært foreldre selv, eller har jobbet med barn. Det er jo dem vi ønsker å få tak i, både damer og menn, som har en erfaring med barn, og har masse de kan gi de her familiene. Hvorfor kunne dette vært bra å ha på Askøy? Du vet du, det er flere som har hatt et ønske over flere år og kommet med henvendelser på om vi ikke kan starte opp et sånn type tilbud, og en har sett på muligheten for å få det til. Og nå ønsker vi å se om det er grunnlag for å kunne gjøre det, og fordi at en sitter med gode erfaringer både i Fjell og i Bergen kommune med den type tilbud.